yes, nå har det vært praksisperiode, og da har vi kunnet velge mellom sport og kultur, nyheter og TV. Hvilke av de tingene synes du har vært artigst å jobbe med, Daniel? Jeg er fristet til å si nyheter, faktisk, fordi at der skjer det noe hele tiden. Sport og kultur, det er jo ikke her, jeg har vært litt syk, så har jeg... Yes, nå har det vært praksisperiode, og da har vi kunnet velge mellom sport og kultur, nyheter og TV. Hvilke av de tingene synes du har vært artigst å jobbe med, Daniel? Jeg fristet til å si nyheter, faktisk, fordi at der skjer det noe hele tiden. Sport og kultur, det er jo ikke her, jeg har vært litt syk.